Programmet presenteres av UMAS, Ulf Mediås AS. El-tjeneste, norsk kvalitet og innovasjon. Saksvik Kontorsenter, din leverandør av møbler, skjerm, kassasystem og nettbutikk. Og Linjepartner, bygge og vedlikeholde strøm og telenettet i hele Norge. En profesjonell partner til å stole på, med fokus på folk og bærekraft. I Norge har vi om lag 9000 mennesker som har en tilrettelagt arbeidsplass i en vekstbedrift. De her bedriftene er eid av samfunnet, og verdiene som skapes føres tilbake til bedriftene for å gi arbeidstakerne et bedre tilbud. De må få noen ting som er verdt noe for dem. Her til lands har vi omkring 200 sånne vekstbedrifter. Sammen har de en total omsetning på 4,4 milliarder. Tilbudene og tiltakene til vekstbedriftene er ofte variert, men i all hovedsak deles de inn i to arbeidskategorier. VTA og AFT. VTA, varig tilrettelagt arbeid, er et tilbud for mennesker på uføretrygd og som har behov for en tilrettelagt arbeidshverdag. Her kan arbeidsoppgavene og kompetansen som kreves variere enormt, på lik linje som at bakgrunn og behovene til arbeidstakerne er variert. Vi skal se dem, og vi skal gi dem muligheter til å delta i arbeidslivet. Så har vi AFT, arbeidsforberedende trening, som er et tilbud for personer som av ulike årsaker har nedsatt arbeidsevne og trenger hjelp for å komme ut i jobb. Vi er jo gjerne ikke første valget vi som detter utenfor arbeidslivet. AFT har som hensikt å identifisere deltakernes ressurser og videreutvikle dem. Målet er uansett få flest mulig tilbake i ordinært arbeid. Har ikke vært for dette, så har jeg helt sikkert gått hjem ennå. En moderne vekstbedrift skal kunne konkurrere på lik linje med alle andre bedrifter. Det betyr at de må være løsningsorientert, tilpasningsdyktig og innovativ. For vekstbedriftene handler det om å se muligheter, ikke bare i menneskene, men også i det de tilbyr av produkt og tjenester. Det synes jeg er viktig, at de ser at her blir det produsert varer og tjenester som folk kan benytte seg til. Og det sikrer lønnsomhet, som igjen gir en stor samfunnsøkonomisk gevinst. Selv om noen av oss har fått dårlige kort på hånda, så finner vi i de her vekstbedriftene personer som ønsker å bidra. De trives oppe her, folk. Mennesker med arbeidsglede og utrettelig ståpåvilje. Og så er det rom for at alle får være seg selv. Mennesker med unike skjebner og sterke historier. Vi er mennesker, vi har for det, vi har hatt en skjev start. For med god tilrettelegging så skapes det rom for mestring, personlig utvikling og vekst. Som følge av en fusjonering i 2019 mellom Snåsa-produkter, Jekta, Stas og Flyndra, så ble vekstbedriften Vidu etablert. Gjennom året har de over 150 ansatte i sving, ifra produksjon til veiledning og ledelse. I dag er de lokalisert på 5 avdelinger i Inntrøndelag. På Snåsa, Malm, Steinkjer og 2 avdelinger her på Inderøya. Henholdsvis Straumen og Lenhaugen. Og her på Lenhaugen er arbeidsdagen straks i gang. Da blir det en Dani som blir med dit. Hvis det ikke var noe mer fra dere, så tar vi og knekker i gang. Ok? Avdelingen service og oppdrag på Lenhaugen tar på seg det meste innen vedlikeholdsarbeid, både ut og inn. De utfører også gressklipping i hager og i friluftsområder for private kunder og kommunen. Og i dag er det Sundsand som står for tur. Nå er jeg klar for klipping i dag. Det er meldt så mye nedbør, og det er fint å kan ta det nå. Sundsand må jo være fin videre utover høsten nå. Vi deler oss opp litt, det er mye areal, og da får vi hver sitt område da. Og her har vi gjort så mange ganger, så nå er vi trygge på kvartene her, og så treffes vi ved stedet igjen nå. Snakkes vi underveis.
Nei, men det bare gi gass, gutter. Ja, ja. Det nå kanskje en måned siden jeg har begynt med kløpping da, så har du fått opplæring og det tar litt tid, men det fungerer bra nå. Men det noe jeg kan bli flinkere på, men det øver jeg jo på litt da. Ja, det litt forskjellige oppgaver jeg har vært med på da. Litt sånn matkjøring og litt, ja, litt forskjellige oppgaver. Jeg har jobbet før så jobbet jeg på landbruksskole, men ble trygda da, da begynte jeg å jobbe nede på her da. Synes det veldig bra miljø å få gjøre litt. Ja, så jeg litt på kantina da, ordner litt mat. Det og en del jeg bruker å gjøre. En kjempebra plass å jobbe, synes jeg da. Jeg synes det. I tillegg til vedlikeholdsarbeid tar gjengen i service og oppdrag også på seg transportoppdrag. Rune har fått i oppdrag å hente en kake på Marens bakeri på Strømmen. Den skal leveres til avdelingen på Steinkjer, som en hyggelig overraskelse til de ansatte der. Ja, jeg skal hente noe kake til Steinkjer. Her i Meieribakken 4 finner vi avdeling Strømmen. Innenfor de her veggene driver de kafé, et bakeri og en gavebutikk med eget lysverksted. Her i hjertet av Inderøy har de i over 20 år servert turister og innbyggere med all slags fristelser. Og for de ansatte har det her vært en viktig kvalifiseringsarena innenfor fagene baker, konditor, matfag og salg- og serviceyrke. Altså, vi må finne ut hva er det som er verdsatt der du er, altså der du bor. Altså, hva er det Inderøy-samfunnet har bruk for av tjenester og produkter? Og når du har satt folk inn i sånne roller, så får du en verdsatt sosial rolle. Det er noe som ligger liksom grunnleggende inn i bedriften vår. Altså, arenaen vår, de er virkemidlene for å oppnå økt arbeidsinkludering. Men det er viktig at vi har ordentlige, kvalitetsgode arenaer. Marens bakeri er et håndverksbakeri, og det skal vi være. Vi skal ikke vokse og bli kjempestort industribakeri. Vi skal ha gode produkter som går i lag med arbeidsinkluderingen og det som foregår i våre lokaler. Lysverkstedet kom i stand fordi at vi lette etter gode, meningsfulle oppgaver for mennesker som trengte mye tilrettelegging. Da har vi fjernstyringsboks på lysmaskiner, så du kunne ta del i en arbeidsprosess og få til et veldig godt produkt. De syr også egen emballasje til lysene, og vi bruker mye gjenbruksmateriale og lager fine produkter til. Alt det vi gjør i forhold til produksjon og tjenester, må utvikles i takt med samfunnet og det behovet som ligger der. Jeg vil si at vi har spisskompetanse på det å finne arbeidskapasiteten til den enkelte. Vi har jobbet med det i mange, mange år, og bedre skal vi bli. Vi snakker mye om at alle er på jobb, og det å ha en jobb i dag er jo veldig verdsatt. Det gir en stor status å kunne være med og bidra. Det gir verdighet til den enkelte, men ikke bare den enkelte. Fordi den enkelte har jo en familie, og de har andre nære personer som er med å styrke verdigheten. Da. Så det er en stor samfunnsøkonomisk gevinst, den jobben som foregår her. Hjertelig.
på vet Steinkjer. Fra leverbrød. Og kak til avdeling Steinkjer da, stas da. Jeg har jobbet i video i 11 år nå tror jeg. Jeg stortrives. Synes det kjempeartig og det varierte arbeidsdager og de var ganske flinke med opplæring på video, så det føler at jeg mestrer noe nytt egentlig hver dag. Jeg innenfor transport da, så kjører jeg ganske mye da. Leverer for eksempel ja, brød og sånt, og så jeg ute på grønt areal da, der vi klipper plen og sånt, og så jeg med og så kjører jeg litt sånn hvite varer og sånt til ny og ned. Jeg trives veldig med å kjøre bil. Det ganske befriende faktisk. Steinkjer har 5 kvalifiseringsarenaer. De driver bruktbutikken Stas, som selger alt fra småmøbler til kopper og kar. Pakking og levering av jobbfrukt. En service- og vedlikeholdsavdeling som går under navnet Hjelperen. En campingplass. Og montasjeavdelingen IP, som monterer og pakker på bestilling fra aktører rundt om i regionen. Anders sitter nå og monterer ladearmer til et sikringsskap på oppdrag fra bedriften Eltjeneste. Akkurat nå så skal jeg montere her selve den ene vippearmen her. De ser den sånn ut. Og sånn ser de ut når de er ferdig ihopskrubbet. Nå skal jeg stramme den ene skruen da. Nå skal det være litt bevegelighet, altså når sikringen som er skal være opp i enden der. Når den ryker, så detter den spaken ned og flyr ut selve den bryter etter noen slag. Jeg har jo, hva heter det, sånn kognitiv svikt, som det heter. Altså, det er lett for å glemme ting. Og så har jeg en, hva heter det, funksjonsdyktig Asperger. Vi lager jo deler til eltjenester og sånn, og så de gir jo til dem som skal være elektrikere oppe i høyspintmåstene og sånt. Så det er som at vi har våre problemer, både psykisk og fysisk, så er det jo det er en veldig grei måte å sette oss i arbeid på, så vi ikke blir sette den hjem og bare se på her glane kassa. Det er fantastisk. Den boksen her, den går inn. Og det her da, det er det jeg holder på med. Det som ligger der. Og han Anders, han holder på med det som heter kontaktarm, og det er den her inn her. Den ligger nedover hen, tror jeg. Så det vi gjør da, det er at vi formonterer. Og så er det dem da som setter inn i buksen, nede på eltjenesten da. Det vi formonterer. Så det er litt av et pustespill. Så det er noen forskjellige jobber vi gjør her da, i samfunnet, da, vet du, sånn at det skal gå, bli en helhet til slutt. Her på videoen så legger vi jo vekt på det med kvalifisering. Det har vi fokus på, sånn at hver enkelt får sette seg sine mål, hva man ønsker å lære seg. Og vi har jo mange ulike arbeidsoppgaver her på Steinkjer. Trøkkkjøring er jo blant annet en av dem, så du kan jo, det er jo en kvalifisering det, å ta trøkkførersertifikat, sånn at vi legger opp til at folk legger til rette, til at folk har muligheten til å gjøre det.
og andre typer kvalifisering som den enkelte ønsker, da. Sånn at man kan bygge kompetanse, og man kan, det kan være veldig individuelt hva man ønsker å lære seg. Så man bygger på det trinn for trinn, at til slutt så har man kanskje fått et kompetansebevis. Jeg tror jo personlig at vekstbedriftene kommer til å utvikle seg sånn at vi mer og mer har jobbene, oppgavene og tjenestene vi utfører ut i samfunnet, altså ut på arenaen til næringslivet, og mindre bak egne vegger. Men det vil alltid være behov for noen arbeidsarena der man kan trekke seg litt tilbake og jobbe litt mer for seg selv. Og det er i hvert fall den filosofien som vi jobber etter. Og et av våre delmål som vi styrer etter, det er jo at vi skal ha en arbeidsinkludering som er i takt med ordinært arbeidsliv. Altså dermed at vi hele tiden skal være, ha oppdaterte relevante oppgaver. Og være med å fremme en verdsatt sosial rolle for alle. Vi har en filosofi som vi jobber etter, og det går på det at det spiller egentlig ingen rolle om man er ansatt som arbeidsleder, eller man er ansatt fordi at man har behov for ekstra tilrettelegging for helt tatt å være ute i jobb. Hos oss er alle ansatt, og vi er veldig bevisst på å omtale hverandre som ansatte, uavhengig av rolle. Så vi har tatt en del grep i forhold til at når vi kjører prosesser og planlegginger, når vi har en del interne strategiprosesser eller hva den er, så er alle ansatte representert. Og vi er veldig opptatt av det her med at alle har en ressurs. Det er egentlig bare opp til oss om vi klarer å se den, og om vi evner å legge til rette for at den ressursen skal få lov til å komme frem, og at folk skal få kjenne på mestring og ha utvikling. Sånn at når vi utvikler våre kvalifiseringsarena, så har vi mye fokus på det, at de skal være relevant, de skal være oppgaver som samfunnet har bruk for, det skal være nyttig, og det skal gi alle ansatte en mulighet til personlig utvikling og vekst. Foruten at Vidu har et stort fokus på relevante og samfunnsnyttige arbeidsoppgaver, har det også vært viktig for dem at det de tilbyr skal være bærekraftig. Vi har på en måte en rød tråd gjennom bedriften som går på det her med gjenbruk og sirkulær økonomi. Og vi har jo flere gjenbruksbutikker, vi har flere arbeidsoppgaver som går på nettopp det her med gjenvinning av i ulike varianter. Da. Alt ifra at vi drifter et gjenbrukstorg, vi har de butikkene, og så har vi en del oppdrag blant annet ute på byggeplassene, hvor vi både er med og rydder byggeplassen, og så ivaretar vi restmaterialet som går inn i produksjon av egenproduserte varer. Og det er nettopp det de gjør på byggeplassen til det nye kulturhuset på Steinkjer. For i et samarbeid med Grande Veidekke hjelper Vidu til med å holde byggeplassen ryddig og ren. På den måten får håndverkerne mer tid til å gjøre det de er best på. Samtidig som arbeidstakerne i Vidu får bygd ny erfaring og kompetanse. Og som et tiltak for å redusere materialsvinn, får Vidu plukke med seg rester av byggematerialet. Vi har for noen uker tilbake har vi brukt materialet her for å lage sånne bakrakker for en kafébrenneri. Da har vi levert, jeg tror, 15 eller 17 bakrakker. Det er vårt formål at vi skaper et tett samarbeid mellom Vidu og enkelte store bedrifter rundt oss, som skaper faktisk en kvalifiseringsarena for medarbeidere hos Vidu. Når vi deltok på sånn intern sikkerhetsopplæring på byggeplassen for å bli kvalifisert for å komme seg inn bak et byggegjerde på en reell byggeplass, du skulle ha sett den stoltheten av hele gjengen. Nå har vi faktisk dokumentert at vi er godkjent for å opptre som en profesjonell aktør. Og det gjør noe med selvtillit og med mestringsfølelse. Absolutt. Mye snakk om bærekraft, men det med bærekraft handler jo også mye om det å få utnytte alle ressursene i samfunnet. Og det tenker jeg er jo, det er jo flere aspekter ved det, og vi dekker jo både det i forhold til at vi har et satsingsområde på det med sirkulærøkonomi, altså å ta vare på ressursene og finne nye bruksområder gjennom redesign
Men sant, aspektet med å ta det som utgangspunkt for å jobbe med arbeidsinkludering, og se hvor mange arbeidsoppgaver som faktisk ligger der og som kan danne et godt grunnlag, det handler jo aller høyeste grad også om bærekraft. Og vi tror jo at det å jobbe med sirkulærøkonomi kombinert med utenforskap egentlig er en kjempefin anledning til å skape arbeidsplasser for de som i dag står utenfor. Så det driver vi og tester litt ut mulighetene for å bygge arbeid rundt det. Da. Og en av de mulighetene har de nylig startet å teste ut. I en lagerhall, knappe 10 minutter fra Steinkjer sentrum, har Vidu satt i gang med et bærekraftig tiltak. Da er vi jo på Vibe. Her er det har Vidu gått inn i et samarbeid med linjepartner med å strippe kabel, avfall fra kabelindustrien, kraftlina som blir samlet opp her på Vibe av linjepartner. Og så har vi fått da i oppdrag at vi skal skjære avfallet, plastikken fra kjernen i kabelavfallet. Og da gjenvinner vi både kobber og aluminium, som har en verdi. Plastikken, som er det avfallet som vi ikke har noe avtale, ikke har noen plan på ennå, men den oppbevarer vi forsvarlig, sånn at vi kan kanskje benytte oss til det senere. I verste fall så vil det bli et restavfall som vi da må kvitte oss med. Men foreløpig så tar vi vare på det for å se om det kan bli en løsning i fremtiden. Det blir litt sånn kinderegg-effekt til hele dette her da. Vi har både materialet som vi gjenvinner, som vi får ut en verdi av, og vi har arbeidskrafta som vi, selv om det er en vekstbedrift, så har vi folk som har ressurser som vi nytter ut av. Så det er godt for dem selv, og det er godt for samfunnet at vi får nytte ut ressursene. Så det er kinderegg deluxe. Kinderegg Deluxe tilstrebes det å få til her på gjenbruksstasjonen i Malm også. Her følger de nøye med på hva som kommer inn på anlegget, og hva de eventuelt kan ta inn i sin egen bruktbutikk. Her er vi jo egen avdeling for hvitvarer. Både komfyrer og vaskemaskiner og frysere og kjøleskap. Det blir jo hentet til egen bil da. Og all kvetten som vi kommer her nå, det er kommet på en måned. Så det er nok å ta. Bjørø er eksperten på gjenbruket. Det er han som har flest timer her. Jeg har holdt på å demontere vinduet. Ja. Så jeg tar vekk all metall og beslag på døren. Nå kommer de og skal til en bruktkontainer. Veldig ofte så kommer det inn mye fint. Det blir for dumt å hive det. Så da tar vi heller til bruktbutikken. Veldig ofte så kommer de som er her og skal kaste ting til oss med en ting og sier at du vil ha her til brukten. Så brukten har et godt rykte i bygda her da. På Malm har de utnyttet lokalene til det fulle med å tilpasse arbeidet etter sesongene. Nå er det fullt fokus på produksjon av ved. Når veden er ferdigprodusert, benyttes lokalene til bilvask og lagring av møbler som hentes på gjenbruksstasjonen. Jeg har fått inn en pakkemaskin. En pakkemaskin som skal utgangspunktet produsere et sted mellom 80 og 100 sekker i timen ferdigpakket. Vi har sagt at hvis vi klarer å ha et sted mellom 40 og 50, kanskje 60 sekker i timen, så er vi kjempefornøyd. Det er en innkjøring for maskiner på vår del, og den deles mellom flere avdelinger.
Avdeling Steinkjer, avdeling Malm har en sånn tett dialog på det nå, så at vi utveksler arbeidskraft og jobber sammen. Her en svær laktørke som er gjort om til ren tørking av ved. Her får vi plass til 8 3500 liter bur. Vi kan presse inn 10, men 8 da er greit her og et godt mellomrom. Det Vidu produserer eller gjør er en vare som er etterspurt i samfunnet. Og jeg tror at når du på en måte er med å produsere noe som er behov for, så tror jeg den mestringsfølelsen kommer ekstra. Og hvis du ser en videobil ut der, så tenk litt på hva er vi klarer å utgjøre som en bedrift. For det er ganske mye. Det er ikke bare en eller to ting. Alle de som gjør er å jobbe hos oss er stolt av å være på denne arbeidsplassen her. Og det er jeg også. Så jeg håper når du ser en videobil at du tenker det er gjengen der, ja. De gjør en god jobb. Det å få lov til å være en ressurs, det å få lov til å være med og bygge samfunnet og ta sin del på en måte, det er veldig stort. Vi må slutte å se og plassere folk i boks og tenke at du må levere på et sånn og sånn nivå. Hvis vi evner å bryte opp de her boksene, så er det rom for alle. Absolutt alle. Programmet presenteres av UMAS, Ulf Mediås AS, Eltjeneste, Norsk Kvalitet og Innovasjon, Saksvik Kontorsenter, din leverandør av møbler, skjerm, kassasystem og nettbutikk, og Linjepartner, bygge og vedlikeholde strøm- og telenettet i hele Norge, en profesjonell partner til å stole på, med fokus på folk og bærekraft.